entiendes? Vale, de tu, le dirige la main. Så du det virkelig at du kunne vinne mot meg I knivfight? Politiet på vei nå, så da kan du leke med kniv I vekselen. Frist meg. Men dessverre ikke mulig. Det du som målet her... Politiet! Eivind? Eivind, det meg. Ja, det var ikke det jeg mente. Samme det. Dette mannen ringte om? Ja, det han. Han prøvde å stikke meg I ryggen med kniv. Hva mener du med at jeg målet? Det enkelt. Du den neste tilfeldig utvalgte på lista mi. Liste? Tilfeldig utvalgt? Hva mener du? Ok. Her jeg det. Politiet finner en død kvinne, følger sporene, finner drapsmannen, konkluderer at de gift, og drapsmannen drepte henne fordi hun var utro. Dette enkelt fangst på politiet. Mine mål, derimot, helt tilfeldige, og når politiet ikke har noen spor for lett, da er det ikke noe mot drapsmann å finne. Du har gjort dette før. Hvor mange liv har du tatt? Det en jobbhemmelighet. Hvorfor gjør du dette, og I tillegg mot tilfeldige personer? Og ingenting mot dem, men følelsen av å drepe, ja da. Ingenting får meg til å følge meg mer I livet enn å ta livet til noen andre. Og følelsen av kniven som glir inn I et godt stykke kjøtt. Det vet jo du alt om, ikke sant? Ok, men nå tror jeg har nok. Jeg tar med deg ned til stasjonen. Dette blir gøy. Jeg hadde drept noen som gikk på neste mål. Hva det til fengsel da? Se hvordan jeg rønner etter, da. Smil litt, da. Det jo gøy! Gjør det igjen. Polis!